Jo, føler jeg passende ord akkurat nå. Jeg hater nyvasket hår. Det synes jeg ser helt rar ut. Så det er derfor jeg har den her litt sånn. Litt sånn. Men jeg spurte dere jo på Instagram om dere ville ha oftere under dyna, og det var det ganske mange som sa ja til. Før vi starter så vil jeg bare be dere om å skrive en ønskeperson, en person dere har lyst til å se i under dyna sammen med meg. Skriv personen i kommentarfeltet, og gjerne lik kommentaren hvis du er enig med noen andre om de har skrevet den du vil ha med. Altså, det er så flaut, fordi naboene mine, jeg kan ta et bilde så ser dere. Alle naboene mine kan se meg der. Og det er sånn, plutselig i sted så jeg at det var en som sto i vinduet. Og så er det sånn, hva skal jeg gjøre? Jeg sitter her med et kamera, og så er det sånn, hva faen er det hun driver med? Ja, velkommen til min videodagbok. I dag har jeg vært trist og lei. Ok, så yes, men da kan vi bare rulle i gang. Her er det en som skriver, passer en kondom til alle størrelser, for min er ikke stor og er redd for at den ikke skal passe. Det kan jeg forstå. Så vidt jeg vet, ja. Det finnes jo kondomer i forskjellige størrelser, men til syvende og sist så er kondomene relativt små, sånn at de er på en måte at de går fra mindre tisser til større tisser. Så jeg tror ikke du trenger å være redd for det. Du kan eventuelt kjøpe en pakke og prøve det ut selv, før du eventuelt skal ha sex med noen, hvis det er det du er redd for. Hvordan si nei til ting man ikke vil gjøre uten å gjøre det kleint eller rart. Altså, for det første så er det jo mye bedre om det blir kleint eller rart, fremfor at du skal gjøre noe du ikke vil gjøre, så er det jo bedre at det er kleint eller rart på en måte, hvis du skjønner. Men for eksempel, hvis du blir spurt om halla snuppa, skal vi ha sex eller over snap, så kan du skrive sånn sorry ass, er ikke så gira, og så sånn der emoji sånn, for eksempel, eller så kan du bare drite å svare. Men jeg har alltid stått for det at det er bare si det rett ut, liksom. Si at du ikke har lyst. Jeg har ikke så lyst. Liksom, ferdig snakket. Jeg har hørt at man ikke alltid får klamma av noen som har det. Stemmer dette? Det var et kjapt Google-søk. Her står det, klamydia smittes ved samleie ved kontakt mellom bla bla bla. En av fem som har samleie med en smittet person vil statistisk sett få infeksjon. Så, en av fem. Så det stemmer det du har hørt. Kan man få kviser på puppen? Yes, det kan du. Du kan få kviser overalt. Bortsett fra inni håndflata under føttene, tror jeg. Ellers så tror jeg faen at du kan få kviser overalt. Jeg går på p-piller, men er enda redd for å bli gravid. Hvor stor sjanse er det? Her gjorde jeg også et kjapt Google-søk igjen, hvor det står kvalitetssjekk. Det viser en ny undersøkelse som er publisert i New England Journal of Medicine. Studien viser at de som bruker kortvarige prevensjonsmidler som p-piller har 20 ganger så stor sjanse for å bli uønsket gravid, sammenlignet med de som bruker implantater som p-stav eller hormonspiral. Så ja, det er definitivt en større sjanse å bli gravid på p-piller som spiral og det du på en måte putter inn i tissen da. Gutta kaller meg jordbærrev på grunn av cellulitter. Noen comebacks gidder ikke blande inn lærer. Altså gutta, come on! Både gutter og jenter kan få cellulitter. Jeg bare sier det, cellulitter er fett! Da jeg var yngre, og hvis jeg for eksempel ble mobba for at jeg hadde mye akne da kunne gutta si sånn, ah, pizzatrine, så sa jeg, ok, hva da, hva så? Hva så? Fordi at folk synes det er gøy å erte andre, fordi de får en reaksjon ut av det. Så hvis du viser at du ikke bryr deg, så synes ikke de det er gøy lenger. Og jeg vet at det er klisjé å høre at noen sier dette eller kommer med de rådene, men det er sant. Noen ganger kunne jeg si ja, pass deg, så kaster jeg pepperoni på deg. Det er jo en hersketeknikk, men den er veldig vag. Den lyser ikke at det er bitter for det de sier. Men hvis du later som du ikke bryr deg, så er det mye lettere å ikke bry seg også. Så er det sånn, å, du er så stygg, så er det sånn, ja, hva så om jeg er stygg? Det går vel greit det? Være stygg, det går ikke utover ditt liv. La meg gå rundt og være stygg da, om jeg har lyst til det. Er jeg tidlig i puberteten hvis jeg har hår på steder når jeg er 12-13 år? Absolutt ikke. Noen får hår på tissen når de er 9, noen får det når de er 16. Kommer helt an på hvor fort kroppen din utvikler seg, og ja. Mange av mine klassekammerater fikk pupper og hår på tissen og leggene på barneskolen, og jeg fikk dun på leggene da jeg var 14. Så det kommer i forskjellige aldre, og ja, sånn er kroppen. Må man bruke kondom for å suge noen, liksom sånn med kjønnssykdommer? Jeg vet at det er veldig vanlig å ikke gjøre det, men det er veldig mange kjønnssykdommer du kan få hvis personen er smittet. Jeg har en liste her faktisk, hvor det står de kjønnssykdommene som du kan bli smittet av ved oralsex er gonoré, herpes, syfilis, det er en mer sjelden kjønnssykdom, men kan også smitte via oralsex, HIV, smitterisikoen er til stede ved oralsex, men er veldig mye lavere enn ved vaginalt eller analt samleie.
og klamydia. Teoretisk mulig, men i praksis liten smitterisiko og derfor sjeldent testing for den. Som vil si at det mindre risiko hvis personen har klamydia for eksempel, og hvis gutten har klamydia og du suger han, så det mindre risiko for at du får klamydia ved oralsex framfor vaginalt, men det en sjanse der. Hvordan kan gutten gjøre det godt for jenta under sex? Det finnes mye det. I stillinger hvor gutten har tilgang til din fiffi, så kan han stimulere klitten mens dere har sex. Noe som veldig vanlig å gjøre når man i et forhold, fordi da kjenner man hverandres kropp, og man vil mye mer at partneren skal ha det godt da, framfor et one night stand, der man egentlig basically tenker kun på seg selv. Gutten kan slikke deg, for eksempel, kose med puppene dine. Ja. Når du lå med en jente, your story, for de som ikke vet det, så var min første seksuelle opplevelse, det var med en jente. Da var jeg bodde hos mamma på den tiden, og det var noen år før det. Jeg flyttet fra mamma 14, jeg var 14. Kanskje jeg må ha vært 11-12 år eller noe. Ble jeg veldig god venn med en jente, så aldri på henne noe seksuelt. Likte ikke henne, altså sånn, jeg likte henne som venn, men jeg synes ikke hun var sånn pen og attraktiv, og liksom sånn, hadde ikke et crush, liksom. Men vi var veldig gode venner, og en dag så ble jeg med henne hjem etter skolen, og så bestemte vi oss for at vi skulle ta et bad sammen. Da var vi såpass unge, og jeg tenker at på den tiden også, så var det ikke snakk om kropp og kroppspress, og hvordan puppene så ut, hvordan tissen så ut. Jeg husker at jeg var misunnelig på henne, fordi hun hadde store pupper, og jeg hadde ikke fått pupper. Eller jeg hadde veldig små pupper. Så at det skjedde, synes jeg veldig rart. Men barn, jeg var jo et barn, tidlig ungdom, er jo veldig nysgjerrig på sånne ting. Men hun var litt mer sånn velutviklet enn hva jeg var, og jeg tror at hun hadde kyssa flere gutter før og sånn. Men vi satt i boblebadet, og i boblebadet henne så hadde de en sånn sittestasjon. Man kunne sitte, og da var det, der var det ikke noe vann da. Og så spurte hun om jeg kunne slikke henne på tissen, husker jeg. Og jeg synes ikke det var ekkelt at hun spurte, kanskje litt sånn, det var litt rart på en måte, men hun spurte om jeg ville det, og da sa jeg ok, og så gjorde jeg det. Husker at det var en litt rar følelse, og at det var, jeg husker ikke så mye annet enn at jeg synes det var litt rart. Og så spurte hun om hun kunne gjøre det på meg, og da sa jeg ja, så da satt jeg meg der, og så gjorde hun det på meg, og det husker jeg ingenting av. Jeg bare husker at jeg gjorde det på henne. Det var ikke noe fingring eller slikking på pupper, eller det var bare tissen, det var det som var spennende. Og så husker jeg at mora hennes banket på døra, og vi fikk panikk, og bare hun visste kanskje ikke at vi badet sammen, jeg vet ikke. Hadde håndkle rundt oss eller noe, så løp vi inn på hennes rom, så husker jeg at hun hadde køyeseng, og så la vi oss i senga hennes med dyna over oss. Og så husker jeg ikke om vi fortsatte der, fordi det jeg husker er at vi hadde panikk inne på det rommet om at mora skulle komme inn og se. Så om vi må jo ha prøvd å fortsette der inne eller noe, jeg husker ikke. Men det var mye panikk, husker jeg. Og at jeg syntes det var litt rart, men spennende. Hvorfor er det kleinere å snakke om mensen enn sex? Jeg visste ikke at det var et tema, at det var vanskeligere å snakke om mensen enn sex. Men det jeg kan se for meg er grunnen, er at mensen er det bare halvparten av befolkningen som har, mens sex har alle, på en måte da. Mensen er det bare de med livmor som har. Så jeg tror at det er det som er grunnen. Mensen er jo like naturlig som det er å ha sex. Så det burde jo ikke være kleinere å snakke om det enn sex. Men for mange så er sex ganske kult, for da er det på en måte, da begynner du å bli voksen, og det er jo akkurat sånn det er med mensen også. Når du får mensen så betyr det at du er fruktbar, og det er jo like mye inn i voksenverden som sex på en måte, nesten mer. Jeg tør ikke onanere meg selv under sex, men trenger det for å komme. Sånn er det for veldig, veldig, veldig mange jenter. Mange jenter kommer ikke under sex, og det er fordi at de ikke enten tør eller vet at de kan onanere for å få hjelpen til det. Men en ting jeg kan si er at gutta synes det er veldig hot når jenta ligger og tar på seg selv samtidig som de har sex. Så jeg tenker at du ikke skal være redd for å gjøre det. Du kan jo for eksempel føre hånda hans dit, og så kan du på en måte eventuelt ta over etterpå, at det blir mer naturlig sånn den overgangen. Ja. Lykke til. Hvordan vet man at en jente har kommet? Jenter blir som oftest mer våt etter de har kommet. De får også, i hvert fall jeg da, når jeg har kommet, jeg vet ikke hvordan det er for andre, men jeg tror det er veldig vanlig at man får sammentrekninger, at man blir sånn, man rister litt. Og så er det jo vanlig at orgasmelydene blir ganske høye. Det er vanlig å ligge under sex, men når orgasmen kommer så er det ikke sant? For noen da. Ikke alle er sånn. Og så som regel så svulmer også kjønnsleppene opp. Ja. Er det vanlig med veldig mye utflod? Har hatt det så lenge jeg kan huske og begynner å bli veldig irriterende. Jeg kan forstå at det er irriterende. Ja, det er vanlig å ha mye utflod, og det er vanlig å ha veldig lite utflod, og det er litt som mensen kommer i de mengdene den vil, på en måte. Jeg skjønner at det kan være irriterende, men det finnes sånne små patches, sånne små bind,
truseinnlegg heter det, som er for å fange opp utflod, så du slipper å få gris i trusa. Når man har mensen, tisser man blod? Nei. For de som ikke vet det, så der du putter inn tampongen, det hullet er til for mensen og sex. Tissehullet ligger over det store hullet i altså vaginaen, vulvaen. Urinrøret ligger over det igjen, sånn at når du kan, sånn at når du har i OB for eksempel, så kan du fint tisse uten problemer, fordi tisset kommer ikke ut der OB-en er puttet inn, om dere skjønner. Så nei, du tisser ikke blod. Kan du forklare hvordan det er å ha anal og fremkomstmåten? Måten du gjør det på er jo, og først og fremst så må du vite at rumpehullet er jo en muskel. Den er elastisk, men den trenger litt tid for å bli større. Sånn at du kan ikke bare smette inn en penis på en måte, hvis du skjønner. Eller smette inn en banan eller whatever, hva du nå har lyst til å bli penetrert med. For veldig mange så er det jo vanlig å bruke glidemiddel, og det er jo fordi at når du skal ha sex i vagina, så kommer det naturlige væsker der for å gjøre det vått og enkelt for at penis kan gli inn i fifi, men sånn fungerer det ikke bak. Så det som er viktig da er å bruke glidemiddel. Man kan godt fint prøve uten, men det er lurt å bruke glidemiddel, for da blir det litt lettere og ikke så vondt heller. Og så er det viktig å bruke et par minutter før penis er helt inne, sånn at litt og litt og litt, så til slutt så er man helt inne, for da har på en måte rumpehullet ditt blitt litt utvidet. Sover man med bind / truseinnlegg? Ja, du sover med bind. Det finnes nattbind som er mye tjukkere og større, som er til for at det ikke skal søle noe når du har mensen, som er veldig gunstig å ha. Grunnen til at det finnes nattbind og ikke natt-OB eller natt-tampong er jo fordi at tampongen skal helst ikke være inne i tissen mer enn 8 timer. 8 timer synes jeg også er litt mye, og det er fordi at det lett kan danne sopp og bakterier og sånne ting. Bind på natta, nattbind. Det er sånne blå pakker med sånne stjerner og måne på, eller noe sånt. Hvor er klitorisen? Hvor finner man den? Hvordan ser den ut? Og hva betyr det å stimulere den? Klitorisen, den ligger helt øverst mellom kjønnsleppene dine. Det er en liten ert. Ser ut som en halv ert. Noen har litt større klitoris, mens andre har litt mindre. Og den er veldig, veldig sensitiv, så du merker den veldig fort. Det du kan gjøre er å sette deg på baderomsgulvet. Det her sa naturfagslæreren til meg da jeg gikk på ungdomsskolen. Setter deg på baderomsgulvet, og så drar du kjønnsleppene fra hverandre, og så ser du at det er en liten prikk der som ligger litt inni der. Egentlig så er klitorisen mye lengre. Det er en lang sånn. Den er laget for at kvinner skal ha nytelse, så det synes jeg er ganske kult. Det det menes med å stimulere den, er at du tar på den. Hvis du stimulerer noe, så nå stimulerer jeg tinningen min. Nå stimulerer jeg nesa mi. Det betyr at du får ting til å skje, at du stimulerer blodårene. Du skjønner hva jeg mener. Hvor ofte er det vanlig å ha sex når du er i et forhold? Det er det ingen fasit på. Sex er det ingen fasit på. Det har man når man ønsker det, og når man har tid til det, og når man vil det. Hva menes egentlig med foreplay? Foreplay betyr at man skal varme opp kroppen. En kvinne trenger gjerne mye lengre foreplay enn hva en mann gjør. Hos en mann så kan du for eksempel bare kysse han litt her, eller ta han litt på tissen, så får han ståpikk. Veldig mange reagerer sånn. Mens kvinner kan det ta litt lengre tid med før vi er våte, og når vi er våte da betyr det at, ikke nødvendigvis at du føler deg klar, men da er kroppen klar til å ta imot en penis. For at hvis du har sex når du ikke er våt, så føles det som du har sandpapir i tissen, altså det er ikke noe deilig. Så foreplay er at du kysser, tar litt på hverandre, gjør dere kjent med hverandre, hisser hverandre opp sånn at man blir klar til sex. Jeg får lettere orgasme alene, og det tror jeg er fordi du er helt trygg. Du ligger i et trygt rom, du ligger der du føler deg trygg, og du kan ligge der så lenge du vil og ta på deg selv, og du er så trygg. Trygghet er så veldig viktig når man skal ha sex, å føle seg fri og føle seg klar og føle seg, ja. Så det er nok grunnen til det. Yes, dere, men det var videoen for denne gangen. Jeg håper at dere likte videoen, og jeg håper at dere fikk svar på det dere lurte på. Yes, men så da snakkes vi i neste video. Take care, ta vare. Ha det.